saken hvor de er uenige i plenum mellom de to partiene, de seks forhandlerne, som da må snakke seg gjennom en rekke saker, ikke minst på forsvarssektoren, men også på helse, og også vise hvor viktige saker som de er uenige om er for hvert av partiene. Hvor viktig er det for Arbeiderpartiet å bli kvitt av bortnemndene? Hvor viktig er det for, Senterpartiet å få senka bestandsmålet på rovdyr, for eksempel? Mm. Og hva med denne saken om Andøya flystasjon? Hva tror du kan bli løsningen her? Vil Senterpartiet klare å overtale Arbeiderpartiet? Ja, der er i hvert fall ikke debatten, heller ikke i forsvaret, nødvendigvis sånn at det står mellom full eller null virksomhet på Andøya. Det som kan bli en slags mellomløsning er at man beholder basen der som en reservebase, bruker til vedlikehold eller ved øvelse eller ved kriser. Og da er det viktig for Senterpartiet, som vi har hørt, å beholde rullebanen. Men hvis man skal måle det i arbeidsplasser lokalt eller i aktivitet i betydning flydøgn, så vil det bli betydelig mindre enn det det er i dag. Og ikke minst også enn hva det blir på Evenes. Jo, kan Senterpartiet godta det da? Ja, det blir opp til forhandlingene å avklare. Mm. Og hvordan andre krevende saker er det de som kommer på bordet nå i dag og i morgen? Men på helse er det jo flere ting. Det ene handler om sykehusreform, eller sykehus, altså helseforetaksreformen. Det andre handler om Ullevål sykehus her i Oslo. Abortnevnte og kontantstøttenevnte i sted. Spørsmålet om nullutslippssoner i storbyene, om kommunene skal få anledning til det. Høgskolen på Nesna og kommunesammenslåingen, fylkessammenslåingen, masse av de sakene de har gått til valg på, snakket litt ulikt om i valgkampen, som må avgjøres i løpet av denne uka. Og Arbeiderpartiet er dobbelt så store som Senterpartiet, men allikevel er de helt avhengig av Senterpartiet. Hvor mye gjennomslag vil hvert parti få? Ja, det er jo der de må ta følge på hverandre gjennom denne uken, og når de løfter de vanskelige sakene og ser det opp mot hverandre, hva som er viktig for hvert av partiene. Og da vil jo selvfølgelig også størrelse, departement, struktur, statsråder og alt havne i den store gryta hvor man må bli enige om alt til slutt. Mm. Og tidsmessig, hvordan ligger det igjen? Det mest optimistiske snakker om å kunne presentere hele regjeringsplattformen før helgen, velviten om at det er et svært optimistisk anslag, og at for begge partiene vil være viktig å få god gjennomslag enn å bli tidlig ferdig, og det kan jo tale på at det går over helgen før vi andre får lese trykksaken og det er fil. Og det blir spennende for oss alle, og også for Lars Nehru Sand. Takk for at du var med i Politisk kvarter, som i dag var ved Astrid Randen. Husk at du kan laste ned sendingen av Sand podcast nå straks. Overdekk Dagsnytt her i P2. Regjeringsforhandlingene. Vedum sier det er god framdrift i samtalene. Det er ikke sånn at man er ferdig med noen ting før man er ferdig med alt, men man har jo en veldig god framdrift i jobben. Ingenting tyder på at Lars Vilks ble utsatt for et attentat, sier svensk politi. Kunstneren levde med politibeskyttelse etter å ha karikert profeten Mohammed. Velkommen til nyheter klokken 12. Jeg heter Andreas De Brito Jonassen. AP-leder Jonas Gahr Støre og Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum møttes i dag for å fortsette forhandlingene om å danne en ny regjering. Om den nye regjeringsplattformen vil være klar i løpet av uken, vil ikke de to partilederne svare direkte på. I dag fortsetter forhandlingene for å danne Norges nye regjering. Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre og leder for Senterpartiet Trygve Slagsvold Vedum ankom Hurdalssjøen hotell i morgentimene. Pakket og klar for en full uke med forhandlinger. For SP-lederen ble det en litt punktet start.
Det mener jeg et nedslag. Er det dobbeltparkert? Hva vil du si det vanskeligste nå, Radion? Ja, det å parkere ordentlig. Det så mange som har lyst til rundt. Så ikke å kjøre på noen. Nei, men poenget er at du jobber grunnlig ordentlig gjennom saksområdet for saksområdet. Og det så klarer du å få et regjeringsplattform som peker retning for neste fire år, og så bruker tid på det. Støre han ankom hotellet litt tidligere på morgenen. Men på spørsmål om den nye regjeringsplattformen vil være klar til helgen, det holder den kommende statsministeren tett til brystet. Vi har ikke satt dato på det, men vi har ikke... Så trygg er jeg enig om at vi skal ikke bruke lengre tid enn nødvendig. Og nå har vi gjort veldig mye bra arbeid fra midten av forrige uke fram til nå. Det er veldig... Jeg synes det veldig positivt at forhandlerne våre og medarbeiderne våre og vi har jobbet med tekst, hele tekstfeltet. Så det et bra utgangspunkt. Reporter André Børke, kollega Lisbeth Schei. Hvordan foregår forhandlingene nå? Ja, for en drøy time siden så skal de to forhandlingsdelegasjonene fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet ha satt seg sammen her på Hurdalssjøen og begynt å forhandle og forhandle. De brukte altså morgentimene til å snakke med teamene sine hver for seg, fordi at det jo, har jo foregått da forhandlinger også i løpet av helgen på et mindre formelt nivå. De har hatt delegasjoner her ute. Og nestlederne til de to partiene, de kom enten i går eller i dag tidlig. De har sittet på bakrommet her uten at vi har hatt tilgang til dem. Men også for en halvtime siden, så en tidlig tid siden skulle de sette seg sammen. Når kan en ny regjeringsplattform være klar? Ja, det er jo det alle er spent på. Støre utelukker jo ikke at den kan bli klar i løpet av uka, og begge har tatt med seg klær for en uke. Vedum sier at skuldrene er lave, men det er klart hvis de må ha mer tid til å komme gjennom alle de vanskelige sakene, så kan de også komme til å bruke noe tid i neste uke. Men Støre sier at de har skrevet seg sammen på mye, og som vi hører Vedum sier også, så er det god fremdrift i forhandlingene. Hva er de vanskeligste sakene for partiene å bli enige om nå? Det er mange vanskelige saker, mange ting som skiller Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Vi kjenner jo rådyrsaken, hvor Senterpartiet vil ha en annen modell for hvor mange rådyr man skal ha. Det vil si færre rådyr enn det Arbeiderpartiet går inn for. Det sa også Vedum i dag tidlig, at vi bruker mye tid på rådyrsaken. Det betyr at vi da antageligvis ikke er enige om det. Det er mange andre saker. EØS-saken avklares. Der vet vi at Senterpartiet vil si opp EØS-avtalen, men har moderert seg noe og sier at en ny avtale, da må på, en bedre avtale, må på plass før den eventuelt sies opp. Mens Arbeiderpartiet da selvfølgelig vil ha en EØS-avtale. Mange andre ting, også kontantstøtte, abortsak, også skattespørsmål, formuesskatt, for eksempel. Ja, Lisbeth Schei, du holder koken oppe på Hurdal. Takk for den rapporten. Andre nyheter nå. Ingenting tyder på at den svenske kunstneren Lars Vilks ble utsatt for et attentat. Det sier svensk politi etter at Vilks og to livvakter omkom i en kollisjon med en lastebil sør i Sverige i går. Vilks var en omstridt kunstner, særlig kjent for sine karikaturer av den islamske profeten Mohammed. Det begynte bare med at jeg gjorde noe som vakte litt oppstuss, og så ballet det på seg. Han ble 75 år gammel og var en svensk kunstner, kunstteoretiker og samfunnsdebattant. Men ikke som alle andre. Mest kjent er han for å tegne den islamske profeten Mohammed som en hund i 2007. Livet har ikke vært det samme siden. I over 10 år har han bodd på hemmelig adresse, og for en kunstner som kjemper for ytringsfriheten har livet vært begrenset. Føler du av og til at du lever litt sånn i et fengsel? Ja, det gjør jeg. Det stemmer, ja. Man er jo innesperret. Vanlige fanger. Og vanlige innsatte kan regne med å få lufte seg hver dag. Tror jeg, i alle fall. Det kan ikke. Det er ikke jeg. Berøring kan utløse nerveimpulser.
Tennisproff Casper Ruud vant ATP-turneringen i San Diego i USA i natt. Ruud utklasset britten Cameron Norrie i finalen med settsifrene 6-0 og 6-2. 22-åringen fra Bærum brukte bare en drøy time på å vinne. Seieren i San Diego er nordmannens sjette ATP-seier i karrieren og hans femte denne sesongen. Den siste James Bond-filmen satte rekord i billettinntekter for en Bond-film da den hadde premiere i Norge på fredag. No Time to Die spilte inn 11,4 millioner kroner på premieredagen, skriver Dagens Næringsliv. Filmen er delvis spilt inn i Norge, i Nittedal, i Oslomarka og på Sunnmøre. Selskapet som distribuerer filmen antar at den spilte inn 22 millioner kroner i løpet av helgen. Nå fotball. Erling Braut Haaland bekrefter selv at han ikke kan spille for Norge i VM-kvalifiseringskampene mot Tyrkia og Montenegro. Stjernespissen kommer med beskjeden på sin Twitter-konto. Haaland sliter med en lårskade og har stått over de siste kampene for sitt tyske lag, Borussia Dortmund. Norge møter Tyrkia i Istanbul på fredag, før Montenegro besøker Ullevål stadion på mandag. Forsikringsselskapene If og Gjensidige har mottatt tilsammen 290 skademeldinger etter uværet i Sør-Norge i helgen. Skademeldingene er knyttet til privatboliger etter regn, vind, flom og overvann på Østlandet og Sørlandet siden fredag. Begge forsikringsselskaper forventer å få inn enda flere skademeldinger etter hvert. Og statsmeteorolog Bente Marie Wahl, uværet er ikke helt over ennå. Nei, det er helt klart i minking, men det blåser fortsatt ganske mye. Ved Stad, ikke langt unna Gjøringfjorden her, så blåser det fortsatt en liten storm. Og vi har vindkast over 35 meter per sekund i Troms og Finnmark, blant annet, hvor det fortsatt blåser en del. Vi skal se på vindfeltet akkurat nå. Ser det fortsatt er en del vind i fjellet, så har vi denne vinden da, som ligger særlig rundt Stad her. Og så har vi kraftig vind i Finnmark. Nå blir det gradvis mindre vind, både på kysten og fjellet her i Sør-Norge. Vind i Finnmark, den vil nok vedvare utover dagen. Det blir fortsatt også mye vind der i morgen. Vi ser også at Lofoten-Vesterålen berøres av ganske så kraftig vindfelt. Men utover dagen i dag så blir det i hvert fall etter hvert mer og mer finvær i Nordland, og etter hvert blir det lettere vær også i Troms. Og i kveld så blir nok været atskillig lettere også i Finnmark, men vinden øst for Lindsalpene vil nok fortsatt være sør og sørvest opp i en stiv kuling, kanskje sterk kuling enda noen timer. Og i Sør-Norge så er det byger fra Sunnmøre sør mot Sørlandet og Østlandet, få byger nord på Østlandet og indre deler av byen. Hotell- og reiselivsbransjen sliter med å skaffe nok folk til å dekke det enorme behovet som dukket opp etter sommeren, og spesielt etter gjenåpningen av landet i forrige uke. Gjermund Dahl, hotellsjef ved Klaren Hotel Energy i Stavanger, forteller om hard konkurranse om arbeidskraft mellom hotellene. Den ansatte kommer inn og jobber en dag, og så sier han at han har fått tilbud av en annen konkurrent og mye bedre betalt, så han slutter. Så i tillegg til at det mangler folk, så er det tøff konkurranse blant de som er der ute for å si det sånn da. Kan en sjef be sin syke medarbeider om å gå og koronateste seg? NHO ber myndighetene avklare om en arbeidsgiver kan kreve det. Arbeidsgiverne mener at regjeringens beskjed om at folk må holde seg hjemme når de har symptomer, kan føre til økt sykefravær og større utgifter for bedriftene. Salget av hytter på fjellet har økt kraftig i løpet av koronapandemien. Det viser tall fra Statistisk sentralbyrå, som har sammenlignet perioden fra 1. juli i fjor til 1. juli i år, med samme periode året før. På den tiden har hyttesalget i fjellkommuner økt med 47%, viser tallene. Nei. Bond. James. Det er mange som allerede har sett den siste James Bond-filmen til skuespilleren Daniel Craig. Filmen No Time To Die hadde premiere her i Norge på fredag og satte rekord i billettinntekter på åpningsdagen. Inkludert forevisninger hadde filmen spilt inn 11,4 millioner kroner ved inngangen til helgen. Det skriver Dagens Næringsliv. AP-leder Jonas Gahr Støre og Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum møtes i dag for å fortsette forhandlingene om å danne en ny regjering. Om den nye regjeringsplattformen vil være klar i løpet av uken, vil ikke de to partilederne svare direkte på. Jeg går ut